Stavanger, the most beautiful city. Ja, det er oransje alarm i Stavanger nå. Det kommer til å blåse noe helt for jævlig, og det kommer til å regne, og det kommer til å være så surt at det eneste du kan gjøre i dag, det er å komme deg i hus. Kjøp noe pils. Sett deg ned, fyr opp peisen. Slapp av. Altså, dette kommer til å bli en skikkelig jævlig dag i morgen også. Så det er ikke noen... Jeg er så glad at jeg ikke er i Stavanger nå, altså. Åh, altså, se hvor kaldt det er. Jeg håper dere overlever. Dere får ha en god dag. Prøve å ha en god dag i alle fall. Da kommer det enda flere katastrofevarsler. Sånn tormenta servera står der i Stavanger. Nei, ha det så bra dere kan prøve å få til det drittværet der. Imagine there's no heaven, nothing to kill.